Hallo gutter og jenter, og velkommen til vår kanal. Ok, hallo alle sammen, og velkommen til vår kanal. I dag så spiller vi med Truls. Jeg gikk ut av lobbyen. Skal vi finne en igjen? For en start. Skal vi finne en igjen? Vi tar 26! 26! Gå for 26! 26! Velkommen til vår kanal, forresten. Hvor er 26? Velkommen til vår kanal. Tusen takk for at du ser på. Vi ses. Jeg er her, tydeligvis. Ja. Vi har Eske. Vi spiller Eske. Vi har med vår gode venn Survival Games. Vi spiller Eske Heroes, som betyr at vi ikke lov til teamet noen. Ingen har lov til teamet. Nei, og det vil men si... Men i finalen så teamer vi. Hvis vi kommer videre fra kvaliken, da. Ja. I det hele tatt. Ja, hvis nei, så kommer nei. Vi! Blir vi kicka igjen? Oi, nå er vi i gang, vet du. Nå snakker vi. Ok, er vi klare? Det var det verste, at jeg tror faktisk det her ikke er Eske... Nei, det er ikke Eske Heroes, vi er vanlige Survival Games. What? Velkommen til vanlige Survival Games. Det er det jeg sa! Det er det jeg sa, folkens! Jeg sa sånn, jo, men det her kommer til å bli Eske... Nei, det blir... Ja, men det går fint, jeg har lyst til å spille. Vi trodde jo at det var Eske Heroes, da. Vi teamet, ok? Ja. Velkommen til... Skal vi gå til brua? Vi venter til det bare oss igjen. Greit. Skal vi gå til brua, eller... Skal vi... Vi går dit, vi går dit. Jeg tenkte vi skulle løpe. Ja, vi løper dit. Får du noe i øyet? Har du gridd deg i øyet du også? Nei! Åh, dere og den der chilien som dere synes... Kevin er kul! Oi. Kue? Har du noen papir? Nei. Vi trenger papir! Hallo, papir! Fiks papir! We need paper! Midt i disse games! Ok, fem, fire... Jeg så glad at det ikke var mitt. Det er mange bonuskister. All right. Det er mange som drar dit! Det er mange som drar dit! Det er mange som drar dit! Å, herregud, det er mange som drar dit, da. Svart! Jeg booster deg fremover, Markus. Kødda, jeg går inn hit, jeg. Jeg går inn og gjemmer meg. Hello, buddy. Jeg blir uten å sleie folk! Jeg skal sleie folk, ja! Sleie folk, ja. Sleie folk der de skal være! Kom hit, da. Kom hit, da. Kom hit, da. Kom hit, da. Jeg leter etter sverdet. Kom hit, da. Kom hit da. Oh, oi! Nei, kom igjen da! Nei, jeg døde! Jeg døde, jeg. Jeg er en labyrint! Jeg er en labyrint! Han gjemmer seg et hjørne, han nå. Å, nå får jeg vondt i det andre! Ikke klø. Å, herlighet, den der... Altså... Dere kan ikke drømme å ta en chili, altså. Du må holde meg her mens jeg spiller. Skal jeg holde den? The game is on. The game is on. Let's... Ok. Jeg labber ikke, jeg vet ikke hvor jeg skal hen. Ja. Noe av det beste vet jeg å spille med ett øye. Nå har det skjedd også, at jeg holder rett og slett en øye til, Markus. Du holder ikke øyet mitt. Jeg holder øyet ditt, fordi jeg holder på dette på grunn av chilien. Det går fint. Klarer du å spille da? Går det fint, gutta? Du jeg har aldri hatt det bedre. Der er den kiste. Den er tatt. Den er tatt. Vanligvis brukte å være fire der. Den er... Expo bottle. Bottle of enchanting. Og så er det en bonus. Oi, bonuskiste oppe her. Oi, der var det ikke mye. 28 minutter til Arena Deathmatch. Det er 8 stykker igjen. Hvor er du, Markus? Vi teamet, ja. Går det fint? Det er en fyr der nede. Ja, jeg ble redd. Shit! Jeg stoler aldri på de her. De her er bare ikke bra. De pressure-placene er farlige. De er så bugga at du blir jo drept i forsøket. Men den her stoler jeg. Hva om det er noe... Tror du det er noen oppe i båten der? Den der luftskipbåten som er igjen der? Håper ikke det. Du tror ikke det, eller håper ikke? Du vil jo håpe. Du vil jo håpe at det er ting der. Jo, men folk der, tenk. Ja, folk der. Det håper jeg ikke. Kjø, du har det! Å, der, der! Å, nå tar du livet ditt. Å, der døde du. RIP. Ja, gå med deg. RIP life. RIP life. Ok, da er det alltid du som er igjen. Det er bare noe med Martinus. Martinus er sånn der overlever som neste Bear Grylls. Oi, han blir skjøtt opp. Oi, se på han, da. Du bare skjøtt opp der, da.
Jeg må bare ha det papiret her. Ja. Typisk at alt dumme ting skal skje. Det er en som kommer bak deg, Martinus, bare sånn du vet det. Ja, han har gulrustning, så du er litt skutt. Du er litt... Nei! Du er veldig død. Nei! Jeg stekte ikke ut hjemme for oss. Ok, det her, denne her banen var vi veldig gode på i sted. Ok, ja. Ja. Vi var dritfort. Okay. Nå skal jeg spille som det. Jeg skal spille som her. Skal du spille der? Nei, det var helt forferdelig. Var det rart? Oi, det er en som har dødd allerede. Det var lett. Alright, er vi klare, folkens? Er vi klare for dette? Dette klarer vi. Oi, vi det er så svart i det, Martinus. Nei, din grisefant. Hva er norsk? Jeg vet ikke. Jeg må hva skal jeg få? Noen norske som er time. Wow. Ja. En, og go! Vi går ut. Jeg gidder ikke gå i midten. Jeg kommer til å dø, da. Jeg går ut, ja. Eller, jeg dør uansett. Nei, jeg legger. Look at me, then! Look at my butt. My butt is amazing. Hvor er dere? Hvor er dere? Jeg har steinsveit. Åh, jeg vil ikke være alene i naturen, da. Ingen liker det, det vet jeg også. No one likes you, man. Stone sword! Gold sword og sånn sword. Cookie, jeg fikk en kake! Kake! Skal du angripe, da? Truls, hvor er du? Hvor er du? Et eller annet sted, jeg vet ikke. What?! Døde du? You died! You died! So bad for you! Det skal finne en kiste. Det er en kiste. Fishing rod. Jeg har aldri klart å bruke fishing rod ordentlig, da. Og han følger ikke etter meg. Det er noen som timer her, da. Okay. Nei, jeg døva. Jeg bare sprang, og ingen følte etter meg, så det var jo mye vits. Jeg tror ikke det er så veldig mye igjen i de kjestene der, da. Nei, nei, men en gang så fant jeg en full kiste med en diamond. Åja, ok. Og det vet jeg kommer til å se nå. Jeg går herifra. Skal vi følge med på hva Markus gjør her, da? Ja. Markus. Oi. Her er det en fyr. Fysik. Hun bare står der, hun bare står der, du kommer og angriper. Oi, det er en fyr der. Oi, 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 oi. Kom, du må angripe nå, Markus! Angripe når du kan, da, kompis! Hvor var det, David? Dette klarer det. Dette klarer det. Dette går fint. Å, det er mange der. Å, flere. Ha det! Oi, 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 oi. Oi, nå har du trappet imellom to her. Men likevel så løper han forbi. Hva skjedde med det? Ha det. Oi. Oi, han skjøt deg ganske langt. Nå har du to hjerter igjen, det er ikke bra. Åh, oh, RIP LIFE! Han tok bare... Yes, guys! Alright, tusen takk for at du så på. Hvis dere har lyst til å se mer av disse guttene. Det er våres video, da. Ja, er det det? Ja. Da må dere avslutte, da. Ja. Ja, du kan ta den for oss, kan ikke du ta den for oss? Ja, ja. Vi ses, gutter og jenter. Abonner, lik denne videoen, del den hvis du ikke likte den. Del den hvis du likte den. Vi ses, ha det bra. Ha det. Peace out.